Caroline, hun er fra Narvik. Mm. Og det er jo du også, Dag Sørås. Tror det eller ei. Har du vært der? Nei. Nei, jeg har ikke det. Narvik er jo heldigvis en av de få plassene i Norge du kan være ute og overhørende mannfolk som skryter over at de endelig har fått pult søstra til broren sin. Så det er kanskje like greit at hun kom seg unna derifra. Men jeg har ikke vært noen stor Paradise Hotel-fan selv. Jeg synes det er litt sånn softcore-pono med alt for mye dialog. Det er... Jeg liker det litt mer hardcore. Selvfølgelig, du kan se for mye pono. For meg kom det til det punktet hvor jeg lå med dama og begynte å fantasere om hvordan det så ut fra andre kameravinkler. Og da vet du at du har et lite problem. Men er ikke... Synes du porno er kvinneundertrykkende? Jeg vet da faen, kanskje. Men jeg synes missekonkurranse er mer kvinneundertrykkende. Fordi, ja, men i porno får damen i det minste visst frem et talent. Ja, altså, kvinneundertrykkelse kommer i mange former av det. Altså, Taliban er opptatt av å kle mest mulig på dame, og missekonkurranse er opptatt av å kle mest mulig av dem. Så missekonkurranse og Taliban er på en måte, de er på en måte det motsatte av hverandre når det kommer til synet på klær. Ikke synet på dame, selvfølgelig, men synet på klær. På synet på klær. Du...